I dag en helt spesiell dag. Vi på en av mine absolutt favorittbaner I hele verden, Arctic Circle Raceway her I Mo I Rana. Og I dag har vi hele banen for oss selv, med kanskje verdens beste redskap for jobben. A90 Edition GR Supra, 340 hester, den første av 90 lagde. Dette her blir en merkedag, både for meg som utøver, men også som Norvik-ambassadør. Jeg har vært så heldig at jeg har fått vært med på, kanskje ikke utviklingen av den bilen her, men jeg var en av de første til å kjøre bilen sidelengs I Spania I 2018, sammen med presse, da bilene fortsatt hadde kamuflasje. Jeg har fått lov til å kjøre den I Formula Drift nå I 3 år, og det endte med at vi vant mesterskapet I 2021. Jeg har bygd en bil her hjemme sammen med min gode makker og venn Erik Nilsen, og nå vi altså her sammen med Norvik-gjengen på lærlingesamling på en virkelig lekegrind av en racerbane her ved Polarsirkelen. Det som spesielt med akkurat den modellen her av GR Supra at det lanseringsversjonen I Europa. Det kun 90 stykker som ble produsert, og alle sammen kom I den fargen her. Det en matt Storm Grey med matt svarte felger og med rødt skinninteriør. En ganske hårete kombinasjon, spør du meg. Og under panseret så det den velkjente B58-motoren som siden har vist seg å være en verdig arvtager til den legendariske 2JZ-motoren fra Supra MK4. Og I USA så har vi trimmet akkurat den motoren her til godt over 1000 hestekrefter, 1150 hester I bakken klarer vi. Og produksjonsversjonen har litt mindre, 340, men fortsatt mer enn nok for å ha det moro på en bane som det her. Det kuleste med hele bilen jo det her. Her det altså GR Supra-logoen, A90 Edition, nummer 1 av 90, og signert av selveste Akio Toyoda. Toppsjefen I Toyota, som selv har vært med å utvikle bilen. Hvor kult ikke det? Det gromme bremser, det lav vekt, det et veldig lavt tyngdepunkt. Tada-san, som sjefsingeniør, var også han som utviklet GR86, GT86 og FRS for snart 10 år siden. Nakamura-san, som sjefsdesigner, har laget et design som drar paralleller til forrige generasjon Supra. Og jeg, som en ihuga Supra-fantast, mener at dette her en home run. Så jeg tenker at med det så det nok prat. La oss se hva bilen god for.